Da har vi kommet fram til München etter at vi dro fra hotellet i går 9:30. Så vi har hatt natta på buss. Bilturen tok cirka 9 timer, så vi var her klokka 7 i dag tidlig. Og nå venter vi på at charterflyet skal ta oss og de fleste andre nasjonene til Kusamo. Det blir fint å komme opp dit og til full vinter og deilig vintervær, så det blir bra. Jeg tror egentlig de fleste synes at reisen har gått veldig fint. Jeg har i hvert fall hatt en god natt selv. Kan du informere folk om siste beskjeden vi har fått? Ja, det har blitt utsatt 2 timer. Ja. Så blir det 2 timer ekstra her. Jeg har vært her ganske lenge. Vi har kjørt hele natta med buss. Så det begynner jo på en måte å bli litt fristende å komme fram. Ja, siden sist vi var inne nå, så har vi ventet en del timer til i München. Flyet ble til sammen 3 timer forsinket. Så har vi fløyt til Kusamo. Så har vi ventet litt til å få bagasje og sånn. Og nå sitter vi i bussen og venter litt til på å få en koronatest her. Og den trenger vi for å få akkreditering. Det er egentlig det som skjer nå. Det begynner å bli en god tur. Nå er klokka 9:30 finsk tid, så det er jo da 23 timer siden vi dro 9:30 fra hotellet i Polen. Så det har vært en lang tur, men jeg tror de fleste begynner å bli klare for å finne en seng og et sted å være. Men jeg synes det har gått fint. Jeg tror de andre også. Jeg synes at det har gått fint. Vi har vært flinke til å slappe av når vi har hatt muligheten.